Skumbille er en god flue å bruke i sjøen på natta etter stor sjørøtt. Den er utrolig effektiv. Den fungerer vanvittig bra. Den flyter hele natta, og den er lett å fiske med. Nå skal jeg vise hvordan jeg binder denne flua her. Her er enkle materialer, men jeg forteller underveis. Følg med, så binder vi flue. Ja, da setter vi i gang å binde. Jeg har en strimmekrok av denne typen her i stikka. Og jeg skal bruke en kropp av foam. Grønn under, chartreuse under og svart oppå. Lima sammen to lag. Bruker gummibein. Barred gummibein, de er chartreuse. Jeg er litt ferdig med lyset. Og jeg har denne dubbingen her. For å lage litt ekstra flash. Ja, det er Semperfly Wax Thread. Tommel. Kan godt bruke litt tjukkere tråd. Jeg tar den her i dag. Starter med å feste tråden. Ganske langt bak. Og så tar vi, fester inn det første laget med første paret med gummibein. Sånn. Ta på litt dubbing. Legger akkurat i krøsset. Sånn. Og så tar vi kroppen oppå der. Pass på den grønne her ned. Klemmer den godt fast. Fester den inn. Gode surringer. Drar alt det her til side. Og dubber på med mer dubbing. Da tok jeg ganske mye dømming her. Drar beina til side, ikke binder ned i. Legger et lag med dømming under. Fester inn. Det her kan du rufse til, så det er jo ikke dødsnødvendig å ha denne her kroppen like fantastisk som en Michelangelo-skulptur. Det spiller ingen rolle her. Det her er en fiskefly, folkens. Og den fisker, jeg skal love dere. Sene nattetimer etter sjørøtten. Også stor ferskvannsørret. Men primært så er det sjørøtten jeg bruker denne her til. Målet til. Det skal være en liten overlapp her. Skal vi se. Kunne fått den framsiden litt ramme. Større kanskje, men sånn. Det ligger på litt med dømming her. Og så tar vi det siste beinparet. Akkurat som i stad. Legger det på begge beina på en gang. Skal vi se. Litt trøblet med en gang. Sånn. Der. Og så kan vi ta tak i det paret som hører sammen. Drar til side sånn. Tar jeg litt dubbing. Legger på tråden.
og legger i krysset her, som jeg gjorde i stad. Der. Legger beina til side. Ta gode surringer. Og drar hele sulameten bakover. Bein og alt. Pass på ikke binde inn beina, sånn som jeg greide nå. Men det er helt greit. Du kan gå tilbake. Ta fram whipfinishen. Bruker jeg den sånn også. En stompfosak. Men det spiller jo ingen rolle. Akkurat hva slags whipfinish du bruker. Avslutter hele saken. Der. Klipper av. Sånn. Så er det egentlig å bare klippe disse til lengde. Der. Snu den andre veien. Gjør det samme her. Prøv å finne riktig lengde på det. Som sagt, så skulle den leppa ha vært litt lenger. Men det her fungerer veldig bra. Jeg har også sett noen fluefiskere her tar og setter på et øye under her sånn. Det er valgfritt. Vet ikke om det har så stor funksjon, men vel. Det er i hvert fall en bille for skumbille for sjø og ferskvann. Det var alt jeg hadde. Takk for meg, og velkommen tilbake til neste video.